Ja. Kan du begynne å filme? Men det var ikke den du var der. Det var jo det som var meningen å få den oppi der da. Prøv igjen. Jeg filmer fortsatt. Men du skal ha den oppi der. Nei, så høyt du kan. Film ballen da. Å, shit. Ganske. Ganske. Ta en til da. Får jeg se, ja. Her. Ok.